Og det Elisabeth Toverud Langås. Hun jobber på Oslo Universitetssykehus på Ullevål, og hun har en doktorgrad på ADHD fra 2013. ADHD hos voksne, stemningsinstabilitet og genetiske risikofaktorer, heter den. Så nå skal vi bevege oss litt fra de litt tyngre lidelsene til kanskje noe som noe mer vanlig. Vær så god. Ja, takk for introduksjonen, og takk for invitasjonen hit. Jeg skal da snakke litt om ADHD og genetikk ved denne tilstanden. Jeg vil først da fortelle litt om karakteristika ved lidelsen, diagnostikk, behandling og kanskje hva man tenker seg litt om årsaksfaktorer. Så blir det litt om noe rundt genetikk, noe repetisjon fra det Ole har nevnt, litt andre ting, og hvordan man gjør genstudier på genetiske tilstander, og hva man har funnet ved slike studier i ADHD, og hvordan man tenker seg at det henger sammen der. ADHD, det står da for Attention Deficit Hyperactivity Disorder, og slik det klassifisert fra av den amerikanske psykiatriforeningen i diagnosesystemet DSM. I Europa så bruker vi egentlig noe som heter ICD, som WHO sin klassifikasjon. Da heter det hyperkinetisk lidelse, men den veldig lik, og siden ADHD så kjent som navn, så det gjerne det som brukes også her. Kjernesymptomene ved ADHD hyperaktivitet, altså vanske med å være i ro, slik som mange hovedsakelig forbinder med ADHD. Det også impulsivitet, som kan gå på at det at man lett gjør handlinger lite gjennomtenkt. Og noen har hovedproblemene sine med konsentrasjonsvansker, og de kan kanskje være noe vanskeligere å fange opp som pasienter. Dette ikke noe nytt fenomen. Det har vært beskrevet i mange år, trolig første gang allerede i 1775. Den har gått under mange navn, frem til det da endte på ADHD i den diagnosemanualen som kom i 1987. Det ganske variable tall man finner for hvor vanlig ADHD både mellom forskjellige land og forskjellige studier. Men man regner at det ligger på omkring 5% hos barn. Tidligere så tenkte man at dette bare var en lidelse i barndommen, og at alle vokste av seg. Men det har over de siste årene blitt ganske tydelig at det mange som har betydelige symptomer også som voksne. Og hos voksne så forekomsten på omkring 2,5%. Symptomene da endrer litt karakter ofte. Hyperaktiviteten kan bli noe mindre, komme mer til uttrykk som rastløshet og en indre uro, mens det ofte konsentrasjonsvansker og impulsivitet som det som plager pasientene mest. Og de kan medføre store problemer i hverdagen med organisering, med å ta ugjennomtenkte beslutninger, som gir problemer for eksempel personlige relasjoner og holde på jobb. Mange som utenfor arbeidslivet. Også mange som har store problemer med stemningssvingninger. Og også komorbiditet med psykiatriske lidelser da vanlig. For eksempel depresjon og angst veldig hyppig forekommende blant voksne ADHD-pasienter, men også forskjellig rusmisbruk og bipolar lidelse betraktelig vanligere enn i befolkningen for øvrig. Som nevnt så det da ingen objektive tester man gjør for å stille psykiatriske diagnoser, det gjelder også ADHD. Det gjort mye studier som for eksempel har vist at det litt endret mengde av forskjellige forbindelser i blodet man kan se på gruppenivå ved ADHD, eller man ved hjerneavbildning, MR-bilder eller måling av hjerneaktivitet, så kan man se visse forskjeller mellom pasient- og kontrollgrupper. Men dette altså ting man ser på gruppenivå, og det dreier seg om små forskjeller, ofte ikke ting som finnes i alle studiene. Så det ikke ting som kan brukes på individuelt nivå til diagnose. Det man da i stedet bruker, det jo altså lister av symptomer og adferd som det skrevet om i disse diagnostiske manualene. Her har jeg tatt med et par eksempler fra noen av dem. Først fra hyperaktivitet og impulsivitet, mye fikling,
klarer ikke å bli sittende når man skal, venter ikke på tur for å snakke eller i kø. Og på konsentrasjonsvansker er noen av eksemplene på symptomer at man går glipp av detaljer, mister konsentrasjonen, roter bort ting, blir lett distrahert, unngår mentalt krevende oppgaver. Det er jo kanskje noen flere som kan kjenne seg igjen i det her. Og det trenger ikke å bety at man har ADHD. Jeg kommer jo nettopp dette med overgangen til normal personlighetsvariasjon inn. Og det som da skiller deg er jo noen av disse tilleggskriteriene. Det skal være en viss varighet. Det skal ha debutert i barndommen. Vært til stede i flere situasjoner, for eksempel hjem og skole. Og ikke minst, det skal være til stede i en slik grad at det gir redusert funksjon i hverdagen. Som nevnt er da denne funksjonssvikten et viktig skille mellom psykiatriske lidelser og normal personlighetsvariasjon. I tillegg så skal man selvfølgelig ha utelukket at det er noen andre årsaker til symptomene, for eksempel andre psykiatriske diagnoser, eller at det for eksempel kan skyldes at det er et barn som ikke har det så bra hjemme. Noe av det nyttige med å få satt diagnosen er jo da at det muliggjør behandling. I ADHD så er noe av det aller, aller viktigste, det er informasjon og rådgivning til både pasienten og deres pårørende. Det er mange som sitter med veldig mange spørsmål om hvorfor ikke de får til ting de skulle ønske, eller som andre får til. Og da kan det være veldig, veldig greit å få litt mer forklaringer. Det kan også være praktisk med litt tilrettelegging. For eksempel er fokus på struktur i hverdagen viktig. Tilrettelegging på skole kan komme godt med. Og noen også nytte adferdstrening. Det er ikke noen automatikk i at man skal ha medikamentell behandling fordi man får en ADHD-diagnose. Det gjelder kun de som ikke har tilstrekkelig effekt av de ovenfornevnte tiltakene, og de skal uansett være i tillegg. For de som trenger medikamenter, så er det mest sentralstimulerende som er brukt, aller mest metylfenidat, og den regner man at har effekt hos omkring 75% av barn som trenger medikamentell behandling, og ca. 55% hos voksne, så det er bare litt over halvparten. Og hele tiden så må det gjøres en evaluering av om det er hensiktsmessig å fortsette med behandling. Trengs det fremdeles? Har det effekt? Og er det ikke intolerable bivirkninger? Når det gjelder årsaksfaktorene til ADHD, så er det jo mye som er uvisst. Man regner det som en utviklingsendring på hjernenivå, men vet ikke helt hva dette skyldes. Som med andre psykiatriske lidelser er det jo da en sammensatt etiologi, altså flere genetiske faktorer, miljøfaktorer og interaksjoner mellom dem som spiller inn. Jeg skal holde meg til det genetiske. Man ser at det er en tydelig opphopning i familier, og dette er vanlig ved mange psykiatriske lidelser. Som vi ser i tabellen her, så er det mange som har veldig høy heritabilitet, arvelighet. Og hos i ADHD hos barn så regner man at den er på omkring 75%. Heritabilitet, det er da altså det forenklet sett andelen av totalvariasjonen i en egenskap, som man regner med tilskrives genetiske heller enn miljømessige faktorer. Og det kan man da finne for eksempel ved å sammenligne forekomsten av en lidelse hos eneggete og toeggete tvillinger, som deler hele eller halve genomet, eller biologiske og adopterte familiemedlemmer. Så vil jeg understreke at det er ikke det samme som en gjentagelsesrisiko, som altså er risikoen for at for eksempel barn av en pasient med ADHD får ADHD, for der er det mange andre faktorer som spiller inn, for eksempel hvor hyppig den tilstanden der som er. Som nevnt så er det jo da variasjoner i genomet som gir forskjeller på vår genetiske sårbarhet og vår genetiske utrustning. Det vanligste er da disse enkeltnukleotidvariantene, snippene. Dem har vi omtrent 15 millioner av. Og ellers så har vi strukturelle varianter som går på, da kan være helt ned til en base som man, nei, et basepar, eller i hvert fall et gen som er kopiert flere ganger fra null til mange hos forskjellige individer.
Når man skal studere sammenhengen, som nevnt, så ser man jo da på om disse variantene er hyppigere forekommende hos pasienter eller kontroller. Man kan også gjøre studier hvor man ser på familier og ser om det er noen varianter som oftere arves til affiserte personer. De første genetiske studiene, de holdt jo da på med, de så gjerne på kandidatgener, og det var da også gener som kodet for proteiner som man regnet med at kunne være involvert utifra mekanismene man forestilte seg, eller eventuelt virkningssted for medikamenter. Og med ganske stor utvikling innen analysemetoder, så har jo da blitt stadig vanligere med disse helgenomassosiasjonsstudiene, GWAS, særlig fra årtusenskift og fremover. Og da kan man jo se på opp mot 1 million varianter, og dette har jo den fordelen at man ikke lenger trenger å ha noen hypotese om hvilken mekanisme som er involvert. Også sekvensering har jo blitt stadig vanligere, hvor man kan enten se på alle basene i hele genomet, eller bare de kodende regionene, eksomet, eller fokusere på mindre områder. Når det er gjort genetiske studier på ADHD, så er formålet hovedsakelig å finne de underliggende mekanismene. Dette er for å gi større forståelse om hva som ligger bak lidelsen, for å kunne gi bedre informasjon til affiserte og foreslå tiltak. Eventuelt, hvis man finner ting som virker inn sammen med miljøfaktorer, så kan det jo medføre forebyggingstiltak. Og så, ikke minst, så er det jo også veldig nyttig å vite mer om de biologiske mekanismene for å kunne utvikle nye medikamenter. Og det er det jo behov for i og med at det er en del av pasientene som trenger det, og mange har ikke effekt av de som finnes til i dag. Det er ikke hovedsakelig utvikling av diagnostikk som man tenker seg de genetiske studiene som gjøres nå skal bidra med, for det er litt lenger unna. Jeg skal snakke kort om hva som er vist så langt ved genstudiet ved ADHD. De første kandidatgenstudiene de fokuserte hovedsakelig på neurotransmittorsystemer. Altså neurotransmittorer, det er små kjemiske forbindelser som overføres mellom nerveceller og viderefører signaler. For eksempel dopamin, serotonin, noradrenalin, navn dere sikkert har hørt. Og i disse systemene så virker det inn mange proteiner som danner disse stoffene, bryter dem ned, transporterer dem tilbake, binder dem opp og sender signaler videre, og så videre. Og hvis det skjer noen endringer noe sted her, så er de andre ganske gode på å justere seg slik at det opprettholdes ganske god likevekt. De fleste genene som da variantene som da ble sett på lå innen disse genene. Og det ble funnet enkelte lovende signifikante funn gjennom disse studiene. Men det var få som ble helt konsistent replikert, altså at det da alltid ble gjentatt av andre studier. De fleste var det litt variable funn. Ingenting kan sies med sikkerhet ut fra dette. Og det var mer enkeltstående assosiasjoner. Så var det veldig stor optimisme da, til helgenom-assosiasjonsstudiene. Men så langt så har de heller ikke der kommet noen sikre assosiasjoner. Når man tester så mange varianter, så er det veldig høye krav til at noe kan kalles statistisk signifikant, fordi at det er så stor sannsynlighet for at man fanger opp noe som er et tilfeldig funn. Og dermed så blir det også veldig strengt. Og så på ADHD så er det ikke noe som man har kunnet slå fast sånn til nå. Det man kan si med ganske stor sikkerhet, det er jo da at det er mange vanlige varianter som spiller inn, som hver har liten effekt. Og det virker jo logisk, slik som man tenker seg med disse kompensasjonsmekanismene som jeg nevnte i forhold til for eksempel nevrotransmittorsystemer. Antagelig er det også enkelte litt sjeldnere varianter som har noe større effekt som kan virke inn hos noen individer. Det man kan si med ganske stor sikkerhet fra disse studiene er at det er en overlapp med andre psykiatriske tilstander i genrisikoen. Særlig har man funnet med depresjon for ADHD. Men man kan vel ikke helt si hvilke gener det dreier seg om per nå. Dette er funnet statistisk. Det har, når man firer litt på signifikanskravene, så finnes det da støtte til enkelte av kandidatgenfunnene, for eksempel en noradrenalintransportervariasjon. Det er også funnet assosiasjon med noen strukturelle varianter,
som såkalte kopinummervariasjoner, men dette må jo replikeres før man kan si noe med sikkerhet. Så har det da kommet fra dette, siden det hypotesefritt, noen forslag om nye involverte systemer. For eksempel da cellers evne til å binde hverandre, og noe rundt betennelse og genuttrykk. Og grunnen til at det er så vanskelig, som nevnt, er jo da at dette er så komplekst. ADHD og psykiatriske lidelser, de befinner seg da i midten på figuren her, hvor det er både gener og miljøfaktorer som spiller inn. Og det er mye vanskeligere enn når man er helt ytterst på den rosa delen, med, hvor det omtrent bare er enkelte genetiske faktorer, som nevnt for eksempel Huntington's og cystisk fibrose. Så er det da store individuelle forskjeller i hvilke faktorer det er som har spilt inn i utviklingen av lidelsen hos den enkelte. Og det er jo da mange varianter som hver har små effekter for å fange opp dette og få å oppnå en statistisk signifikans, så er man nødt til å ha store populasjoner å studere. Og i ADHD så har studiene til nå vært ganske små. I schizofreni for eksempel, hvor det er funnet en del assosierte gener, så har de vært betraktelig større. Men det er jo da optimisme blant forskere i forhold til å finne assosierte varianter. Det er stadig flere større internasjonale samarbeid som gjør at det blir store pasient- og kontrollgrupper som kan studeres. Og det, da tenker man seg at det ikke skal være noe mindre sannsynlig at man finner assosierte varianter her enn det har vært i for eksempel schizofreni. Det er jo store teknologiske forbedringer som skjer hele tiden, som gjør at det er raskere og rimeligere å undersøke store områder av genomet. Og også stadig økende kunnskap innen genetikk, sånn at, og det gjør at man kan få større forståelse for de funnene man observerer. Særlig gjelder jo det området av genomet som er ikke kodene til protein, så man har fått stadig større kjennskap til regulatoriske mekanismer og så videre. Så det er en optimisme, men at man skal finne noen gentest for å diagnostisere ADHD, det er nok ikke innen noen nær rekkevidde. Da vil jeg bare kort si takk til forskningsgruppen min i Bergen og alle pasientene og kontrollene som har deltatt der, så jeg kunne gjøre den forskningen jeg har drevet med. Og takk for oppmerksomheten til dere.